Neste gruppe blir bentannede tumores, som også kalles osteoblastiske tumores, fordi det blir overaktivitet av osteoblaster som danner ben. Mest vanlige er osteomer, osteoidosteoma, osteoblastom, enostoser, osteopoikilosis er ikke så vanlig, og forskjellige typer osteosarkomer, som også er relativt sjeldne. Osteoma, der er en benign sklerotisk lesjon, bestående av modne benceller. Den vokser sakte og er vanligvis asymptomatisk. Vanlig lokalisasjon er i kranium omkring paranasale sinus, i kalvarie ellers og i mandibula. På røntgenbildet ses de som homogene sklerotiske lesjoner med tetthet lik den i cortex. Her er et eksempel på en osteom i frontalsinus. Vi har avgrenset lesjon med tetthet som lik den i cortex. Et annet eksempel på osteom som vokser på utsiden av temporalbenet ved mastoidceller ses som en velavgrenset lesjon med tetthet lik den i cortex og uten noen reaksjon omkring og uten periostreaksjon. Osteoidosteoma. Det er også en type benign tumor som typisk ses hos barn og adolescenter med overvekt av gutter. Disse tumorene har karakteristisk elitisk nodus som er under 2 cm omringet av fibrovaskulær trim og sklerose. De har vanligvis eksentrisk eller kortikal lokalisasjon, og det kan være en benign periosteal eller endosteal reaksjon. De vokser vanligst i lange rørknokler, som proksimale femur, i falanger og i vertebra også. Disse tumorene sier typisk nattlige smerter som reagerer godt på NSAIDs, på smertestillende medisiner. Hvis de er i ryggen, så gir de smertefull skoliose, hvor ryggen blir skjev på motsatt side av der tumor sitter. Her er et eksempel på et osteoidosteom i en kortikal lesjon med sentralt lytisk nidus i en lang rørknokle med reaktiv fortykkelse av cortex, men her er det ingen periostreaksjon. Et annet eksempel på et osteoidosteom i proksimale femur med en sentral nidus og lille forkalkning med reaktivt sklerose omkring, og på MR så hadde man sannsynligvis sett en god del benmarksødem omkring. Litt periostreaksjon her på siden. Osteoblastoma er egentlig samme type, histologisk samme type tumor som osteoidostoma, men bare større enn osteomer. De kan også være lokalt aggressive. Ses ofte med perifokal sklerose og ødem samt kortikal ekspansjon. De ses også hos større barn eller unge voksne mennesker, oftest i andre eller tredje dekade, og litt oftere hos menn. De kan også ri ryggsmerter hvis de oppstår i ryggen med skoliose, og de responderer dårlig på smertestillende medisiner. Vanlig lokalisasjon er i bakre bue av corpus vertebrae, som på dette bildet her, en lytisk lesjon i bakre bue, altså lamina posterior på venstre side i en ryggvirvel. Enda et eksempel på osteoblastom i processus transversus og pedicle, som er velavgrenset og med sentral nidus. Enostose, eller benøy, det er veldig vanlige lesjoner og representerer egentlig en ansamling av kompakt ben i benmargen,
vanligvis under 1 centimeter størrelse, oppdages som regel som bifunn. De kan ses hvor som helst i kroppen, og er egentlig en type don't-touch lesion, så man bare nevner den eventuelle beskrivelsen uten at den trenger noe å gjøres noe mer. Her er en lille benøy i distale femur, og en litt større benøy i humerus metafysen, som er velavgrenset og som har tetthet lik den i cortex.